Broder Ansgar? Ja. Det er deg, ja. Ja. Så bra, ok. Ja, hei du. Jeg fatter deg. Hei du. Ja. Ja, hva gjelder det? Ja, det er det her. Ja, vil du sitte? Takk. Ja. Jaha. Ja, så den, jeg har ikke fått gjort noen ting hele formiddagen. Ja. Nei, jeg beklager at det tar tid, altså, skjønner vi. Holder på å legge om til et helt nytt system, og da skal alle ha hjelp på en gang, vet du. Ja. Så du kommer ikke inn i den, eller? Nei, den bare ligger der. Ok, har du forsøkt å åpne den? Ja, åpne den, altså, hvis det hadde vært så enkelt, så hadde jeg jo ikke tilkalt helpdesk, hadde jeg vel? Nei, det er ikke det. Du har fått på en tvann? Nei, det skal være fort gjort, det kan vi se. Du bare gjør... Der. Sånn. Ja. Da er du i gang. Ja, altså så langt kom jeg også. Ok. Men så stoppet det opp, og så var jeg redd for at noe av teksten skulle forsvinne, ah, ja. Så jeg turte ikke å gå videre. Åja, ok. Nei, men du skjønner at inni her, mm, så ligger det kanskje flere hundre sider med lagret tekst. Mm. Så for å komme videre, så tar du tak i et ark, mm, på den måten her, og så liksom blar du over på neste side sånn, da fortsetter teksten der. Jeg blar, altså? Du blar, ja. Men når jeg skal tilbake da? Ja, da bare blar du tilbake igjen, tar tak der, og så, liksom, der, så er du tilbake til den teksten du hadde sagt, ikke noe... Ok, så den slutter der, ja. Og så fortsetter den der, ja! Ok, men når jeg skal avslutte for dagen, hva gjør jeg da? Da bare slår du sammen permene. Ja? På den måten der. Sånn. Da er lukket, da ligger alt lagret inni der. Altså, jeg risikerer ikke å miste noe av teksten her nå? Nei, alt ligger lagret inni her nå, ja. Når du i tilfellet setter fyr på hele greia, det er kanskje litt sannsynlig. Så. Ja, ok. Nei, men for det er noe med det at liksom, når du har holdt på med skriftruller, ja, så tar det litt grann tid å konvertere til å bla i en bøk. Ja. Mm. Ja, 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 det er å gå til litt. Ja, men du, en til før det går. Jeg bare går gjennom en gang til. Altså, jeg åpner... Ja. Sånn, ja, okay. Og så, hva du kalte det? Blar. Jeg blar. Ja, blar videre. Blar, frem og tilbake. Ja, sånn, jeg ligger der hele tiden. Ligger, ja. Og når jeg er ferdig, så bare lukker jeg den. Oi. Flott. Hitte. Kjempefint. Ja, flott. Ja, men du, vent, ikke sant? Nå er den sånn igjen, nå får jeg ikke åpnet den. Nå får jeg ikke åpnet den. Ja, du er fra feil side. Du må åpne fra andre siden. Så det er ikke likegyldig det, altså? Nei, du må åpne fra den siden der. Sånn, der. Det er noe. Ja vel. Har du lest manualen, eller? Manualen? Jeg skal følge med som manualen, som brukerveiledning. Det er sikkert den der. Der, vet du. Å ja, den ja. Det står alt sammen. Ja, ja, men ikke sant, der har du samme problemet. Får den ikke opp. Hvorfor skåper du ikke? Ok, det skulle vi kanskje tenke på.